Velkommen til Eiktunet, og naturligvis en litt kort episode blir det I dag, I ufyselig vær, men I vakre omgivelser. Dette Eiktunet, dette et slags bygdesamling av hus fra forskjellige steder I området her. For eksempel denne låbak her, fra Vardal, Breiskallen. Det lå tidligere I Vardal kommune, fra 1800-tallet. Og rundt oss her det kanskje ikke hundrevis, men det utrolig mange flotte bygninger, gamle stabbur, våningshus, fjøs, og ta inn over seg, nyte denne gamle byggekulturen som man får mange eksempler på her oppe. Kanskje ikke en naturligvis-episode sånn som du vant til naturligvis-episoder, men det spesielle med denne blir jo at Her det mulig å bevege seg rundt. Det et utendørsmuseum. Kanskje litt kronglete noen stier, men sånn alt I alt så det muligheter for å bevege seg forholdsvis uhindret rundt. Man kan sette seg ned ved en krakk, et bord, og få kanskje få ta seg en kopp kaffe eller noe godt å ha med deg på turen. Samtidig som du nyter dette kulturhistoriske, vakre stedet. I dag det merksnodig nok, så regner det litt. Og samtidig så det knått her. Men dette utendørsmuseet det brukes til mye mer aktiviteter enn som så. I bakgrunnen her nå så hører jeg musikk. Og det fordi at det konsert her oppe I dag. Og dette et kjempegodt tilbud. Anbefaler deg å ta turen, og som sagt, det skal ikke være lange episoden vi skal ha herifra, men jeg tror kanskje vi skal kikke litt nærmere på noen av husa etter hvert. Dette det jeg kaller gammelt bygg. Du kan se på tømret hvor sprukkent det begynner å bli I endene, og det ikke noe rart, for det en lottsbygning fra Øvre Gjøvik I Vardal som står på 1700-tallet, og det også en sånn fin ting. På dette stedet at det står små skilt på de aller fleste bygningene, og sånn at du kan være, holde deg oppdatert om hva det egentlig for noe, alt det som her. Og for de av dere som litt oppi åra, så vet dere kanskje hva dette for noe. Og det rart å tenke på at her sto faktisk bonden, eller husmannen, og slipte jåen sin før han gikk ut og skar kornet. Fantastisk. Og så var det da selvfølgelig gjerne barna sin oppgave å få lov til å sveive dette vidundret. Var det noen som nevnte noe på barnearbeid? Det var nok litt vanligere I gamle dager enn det. Men nå har vi tatt dere med på en liten tur her på Eiktunet. Jeg håper dere har blitt fristet til å legge turen hit selv. Det absolutt vært et besøk. Og Eiktunet, hvor finner du det? Jo, det finner du I Gjøvik kommune I innlandet. Nyt inntrykket rundt deg. Bare nyt inntrykket. Og så ses vi neste gang. Hvor vi skal da. Følg med, så finner du det ut.